Det mange måter å håndtere nedbør som faller på tak. Er det et svart tak, så vil vannet som treffer det renne ganske raskt av. Har du vegetasjon på taket, så kan du holde vannet tilbake. Vi skal nå se på et slikt tak, som er Norges første forsøkstak, bygd i 2009 som en del av et EU-prosjekt. Hvordan virker taket? Vi har en nedbørsmåler som vi kan sammenligne avrenningen med. Forsøksfeltet består av tre flater, hver på 8 kvadratmeter. Nedbør som treffer flatene renner ned i hver sin dunk, og dermed måler vi hastigheten vannet renner av takflaten. Vi ser også en temperaturmåler. De første 5 årene var det midterste feltet svart tak. Det gjorde at vi kunne måle vanlig tak mot et vegetert tak. Om sommeren, som dette bildet er fra, så fordampet 8% av sommernedbøren fra det sorte taket. Men fra det vegeterte takene så forsvant 40%. I Norge er det mye snø. Når våren kommer, så smelter snøen. Det viste seg at avrenningen fra det sorte taket var mye høyere enn avrenningen fra de grønne takene. Skal vi oppsummere resultatene så langt, så ser vi at 25% av årsnedbøren som faller på taket, det fordamper. Det som er ganske artig, synes jeg, det er at disse tynne takene som bare er 3-4 cm tjukke, de kan halvere vannmengdene som renner av når det virkelig bøtter ned. Det sterke korttidsregnet som lager så mye skade kan altså bremses voldsomt på sånne grønne tak. Det er også fint å tenke på at grønne tak kan ettermonteres på bygg. Det har jeg gjort. Det anbefaler jeg at flere andre gjør.